Da er kvelden, det er en tirsdag kveld. Mye stri om dagen, så da måtte han ut i skauen en tur for å se om han fikk slappe litt, og kanskje få en fisk. Ikke så farlig, men vi prøver allikevel. I dag blir det mark, det blir andestupp, og det blir bondsøkke. Så vi får se hva det er best i dag. Nydelig, blåser litt, men vi får se. Nydelig! Der har vi! Den er fin! Så fin fisk! Nydelig fisk, altså! Se på den! Se på den retten! Se på den! Nydelig fisk, altså! Nydelig rett! Ok, får leve. Der! Den er fin. Nydelig. Jeg satser fast med som kommer. Se på den. Nydelig. Bye. Yes, da var det kveld. Da får den komme seg hjem. Men sånn er det sånn, to nydelige ørretter. Og det ble en andestupp. En til båndsøkket, altså oppheng. Så nydelig, begge fikk fisk. Begge stengene. Så folkens, vi ses i et vann nær deg, vi tenker. Nydelig!